Årsprøveprøve for 2P. Vi på del 2 med hjelpemidler, og det en 3-timers prøve. I oppgave 8 så har vi en tabell som viser hvor mange grader G av X sola sto over horisonten X timer etter midnatt i Bergen 21. juni 2015. Vi skal bruke regresjon til å forklare at funksjonen kan brukes som modell for å beskrive hvordan antall grader G av X sola står over horisonten X time etter midnatt. Da åpner vi GeoGebra og går på vis og regneark. Så flytter vi, drar vi regnearket litt bortover her, så vi kan begynne å fylle inn tall. Her er da tatt i regnearket og skrevet inn fra tabellen. Jeg tar bare tallene, og jeg passer også på å bruke punktum i stedet for komma. Så markerer jeg tallområdet i regnearket, høyreklikker, går på lag og liste med punkt. Så går jeg på det verktøyet her og flytter litt på koordinatsystemet. Så vet jeg at X skal gå opp til 22, så da må jeg zoome litt her. Og så vet jeg at på det meste så skal vi på Y-aksen være oppe i 50,3. Så da zoomer jeg litt her, og her ser vi at her får vi punktene og aner vel hvordan denne kurven vil se ut. Så skriver jeg inn reg, og det er et polynom, reg poly, og velger reg poly liste med punkt og polynomgrad. Lista med punkt for meg heter for liste 1, og i oppgaven ser vi at dette er et fjerdegradspolynom, da vi i starten på funksjonen har 0,006x i fjerde. Så det er polynomgrad 4. Jeg tar av og klikker Enter. Og da får jeg, i oppgaven står det at x er definert fra og med 5 til og med 24. Og det har ikke vi fått med enda. For å få til det, så kan jeg skrive inn kommandoen funksjon. Så velger jeg funksjon, start, slutt. Den funksjonen som jeg tegnet fra før heter f av x. Våre skal jo hete for g av x. Og den vil jo komme fram nå, i og med at vi har e etter f i alfabetet. Vi skriver funksjon f, men vi skal definere den fra og med 5 til og med 24. Så klikker vi Enter. Og da får vi fram den. Samtidig må vi prøve å skjule funksjonen FR, for den er en hjelpefunksjon. Så jeg tar og høyreklikker funksjonsuttrykket for funksjon F og går på egenskaper. Der velger jeg haken for ikke vis objekt, og så setter jeg den som et hjelpeobjekt. Dermed har vi funksjon G av X i det definisjonsområdet oppgaven spør om. Så skal vi se litt på funksjonsuttrykket g av x. Og vi ser det at her er det ikke mange nok desimaler. Vi ser at definisjonsmengden er riktig. Så jeg går på innstillinger, avrundinger er avrunding, og velger 3 desimaler. Og da ser vi at vi får riktig funksjonsuttrykk. Og da har vi i oppgave A brukt regresjon til å forklare at denne funksjonen kan brukes som modell. For når vi setter inn lista med punkt, så vil vi da gjennom fjerdegradsregresjon klare å få fram det samme funksjonsuttrykket som vi gikk i oppgaven. Samtidig så har vi i oppgave B tegnet digitalt grafen G av X i et koordinatsystem for X mellom 5 og 24. I oppgave C så spørres det etter hvor mange grader sola sto over horisonten da den var på sitt høyeste ifølge denne modellen.
I oppgave D så står det også hvor mange grader stod sola over horisonten da den var på sitt laveste. Så her går det an å slå sammen oppgave C og D og finne ekstremalpunktene til funksjonen. Vi skriver inn ekstremalpunkt, og vi velger ekstremalpunkt funksjon start-slutt. Funksjonen vår heter G. Starten 5, slutten 24. Og da ser vi at vi får inn to nye punkter her. Jeg høyreklikker punktet G, går på egenskaper, og så går jeg og viser både navn og verdi. Og det samme gjør jeg på punktet H. Har vi navn og verdi. For å få et greiere antall desimaler, så går jeg nå på innstillinger, så stiller jeg om avrundingen tilbake til en desimal igjen. Vi ser at vi får ikke fram alle desimalene i funksjon, men koordinatene til punktene er kanskje litt greiere. I oppgave C så finner vi da ut at sola sto 52,2 grader over horisonten på sitt høyeste. Det ser vi da av toppunktet i grafen. I oppgave D så er det bunnpunktet det snakker om, og på sitt laveste sto sola 0 grader over horisonten, og det skjedde ved 23,4 timer etter midnatt. I oppgave E skal vi finne ut når sola sto 20 grader over horisonten. Vi skriver da inn Y er lik 20. Klikk enter. Da får vi fram den rette linja, Y er lik 20. Så skal vi finne skjæringspunktene mellom den linja og grafen. Og da går jeg her og setter nytt punkt. Og så går jeg på skjæring mellom to objekt. Så passer jeg på at begge linjene er markert. Så får jeg et punkt I, og så får jeg et punkt J. Så høyreklikker jeg punkt I, går på egenskaper og velger navn og verdi. Og jeg gjør akkurat det samme på punkt J. Navn og verdi. Og da går det an å vise svaret på denne måten. Sola sto 20 grader over horisonten 7,6 timer og 19,7 timer etter midnatt. Setter inn piler og viser skjæringspunktene med grafene. I oppgave F skal vi finne hvor mange grader sola steg i gjennomsnitt per time fra klokka 5 til klokka 12. Vi tar da og setter inn punktet. 5, G av 5. Så tar vi og setter inn punktet 12, G av 12. Da får vi punktene G og H. Så går jeg og velger linje, så markerer jeg punktet G, og så har jeg punktet H. Trekker jeg rett linje gjennom de to punktene. Så tar jeg og høyreklikker den nye linja, og velger ligning Y er lik AX pluss B. Det er jo den formen vi er vant til å ha en ligningen for rett linje på. Og da ser vi at vi har Y er lik 6,5x minus 28,6 som ligning på den linja. Så skriver jeg inn stigning. Stigning linje, den nye linja vår heter for H. Og da ser vi jo at vi har et stigningstall på 6,5, men det kunne vi jo ha sett her også, ut fra funksjonsuttrykket, at stigningstallet er 6,5.
I svaret vårt skriver vi at sola steg 6,5 grader i gjennomsnitt fra klokka 5 til klokka 12. Det er det vi kaller for gjennomsnittlig vekstfart. I oppgave G skal vi bestemme den momentane vekstfarten til G når x er lik 20. Hvilket stigningstall får du? Og det skal vi bruke til å begrunne om sola er på vei opp eller ned. Først så skriver jeg punktet 20, G av 20. Da får jeg et punkt her som heter for G. Så skriver jeg deretter inn tangent, for det er tangenten vi skal finne. Og så velger jeg punktfunksjon. Punktet vårt heter stor G, funksjonen vår er liten g. Da ser vi at vi får fram tangenten til punktet G. Da har vi den momentane vekstfarten i punktet G, der x er 20. For å vise det fram, så er det greit å gå på punktet G, velg egenskaper her, og vis både navn og verdi. Så ser vi at det stemmer, at vi er i x er lik 20. Deretter så skal vi finne stigninger i dette punktet. Da skriver vi stigning og linje. Og linja vår heter nå H. Det kan hende at det til deg så heter noe annet. Og da ser vi at vi får stigningstallet minus 8,1. Og det har vi også kunnet sett av funksjonsuttrykket for linja H. Stigningstallet har vi jo foran x-en her. I punktet 20,17,3 får vi stigningstallet minus 8,1. Den momentane vekstfarten er da minus 8,1. I og med at vi har et negativt stigningstall, så er sola da på vei ned. I oppgave 9 så har vi en tabell som viser hvor mye elevene i en klasse på VG2 idrettsfag trener i et treningsstudio i løpet av en uke. Vi skal gjøre ferdig tabellen i et regneark, og vi skal bruke det til å løse noen oppgaver. Da åpner vi Excel. Så tar jeg og lager et oppsett som ligner på det som er i oppgaven. Så skriver jeg inn for 0 til 60, nedre grense og øvre grense. Og da er det jo 0 som er nedre grense, 60 som er øvre grense. I neste så er det 60 som er nedre grense, 180 som er øvre grense. Så gjør jeg likeens med det andre nedre og øvre grensene. Når jeg da skal finne klassemidtpunktet, så må jeg finne gjennomsnittet mellom øvre og nedre grense. Jeg starter å skrive inn en formel, er lik. Så tar jeg parentes. 0 ligger i B3. Vi skal addere på C3. Og etterpå så skal vi ta og dele det på 2. Og da skal vi jo få 30. Så tar vi bare og drar nedover. Når vi skal finne klassebredda, så må vi da ta øvre grense minus nedre grense. Da starter vi igjen med formel. Vi skriver er lik, og 60 ligger i C3, er lik C3, minus B3. Og da skal vi jo få 60 til svar. Så er det bare å kopiere videre nedover. Og vi må ikke bli urolig om vi får samme tall her, for at klassebredda er tydeligvis 120 på de fire siste. Vi kan sjekke formelen for å være sikker.
Og vi ser at det øker C6B6, det skal C7B7, det stemmer. Så skriver vi inn fra oppgaven frekvensene inn i tabellen, så skal vi beregne klassehøyda. Da skriver jeg er lik, og så må vi da ta frekvensen. Den første frekvensen ligger da i G3. Er lik G3 delt på og klassebredda B minus A ligger i E3. Så trekker vi nedover. Så summerer jeg antall elever. Det er jo frekvensen. Går jeg på autosummer og ser at det stemmer, klikker enter og får 30 elever. Når vi da skal finne den relative frekvensen, så må jeg da ta frekvensen. Den første er jo 3. Den ligger i G3. Og så må jeg dele den på 30 elever, som er summen. Og den ligger da i G8. Og nå må vi følge med litt, for den her må vi da låse, og her setter vi da inn dollartegnet ved å klikke alt-gruppe 4. Da er den der låst videre nedover. Og da er det bare å kopiere. Så skal vi finne relativ frekvens i prosent. Da er det bare å gange den relative frekvensen med 100. Er lik H3 gange 100. Og vi kopierer nedover. Så skal vi summere de relative kumulative frekvensene i prosent. Og den første er jo 10, og den ligger i 3. Er lik i 3. Så skal jeg ta i neste celle og ta det som ligger i J3, J3. Og så skal jeg addere på det som ligger i I4. Og vi ser at det da blir 20-tallet markert. Og da blir 10 pluss 20 er lik 30, og vi kan kopiere videre nedover, og da får vi 100% til slutt. Så skal vi ta XM, og det er jo midtpunktet, og det er jo 30. 30 ligger i celle D3. Da skriver jeg er lik D3. Det skal da ganges med frekvensen som ligger i G3. Og da er det bare for meg å kopiere nedover. Så jeg setter av noen summeringsceller her. Jeg tar og summerer klassemidtpunktene. Og så summerer jeg den relative frekvensen. Den skal da bli 1 i sum. Og da ser jeg også at den relative frekvensen i prosent blir 100. Så tar jeg også og summerer klassemidtpunktet gange frekvensen. Da har vi alle opplysningene i tabellen vi trenger for å kunne jobbe videre med oppgavene. I oppgave A var det spørsmål hvor mange elever det var i klassen, og da skriver vi svaret. Det er 30 elever i klassen, og jeg setter på en pil som viser hvordan det framkommer. For å finne ut hvor mye elevene trener i gjennomsnitt, så tar jeg og setter inn en formel her. Skriver er lik, og da må vi jo ta K8. For det er jo XM, klassemidtpunktet, gange frekvensen. Og det må vi dele på antall elever som ligger i G8.
Og da får vi svaret i minutt. I oppgave C får vi vite at skolen betaler 10 kroner per time per elev. I tekstsvaret mitt så skriver jeg at når hver treningstime per elev koster 10 kroner, vil aktiviteten i tabellen koste skolen. Da starter jeg med en formel. Og vi må jo ha den summen som ligger i K8. Er lik K8. Så er jo det antall minutt de trener til sammen. Det må jo vi ta og dele på 60 for å få antall timer. Og per time så koster det da 10 kroner, så vi må gange med 10 her. Da får vi 1215 kroner, og vi kan jo gjøre om det til kroner slik. I oppgave D så spørres det hvorfor det er usikkerhet i tallet vi finner i oppgave C. Svaret i C er usikkert da vi bruker klossemidtpunktet i beregningene. Bruk klossemidtpunktet gir bare en omtrentlig verdi. Så skal vi i oppgave E finne median. Jeg anbefaler å bruke GeoGebra når vi skal finne median, men jeg tar og viser fram den formelen som dere kan bruke. Er du spesielt interessert og du vil lære deg det i Excel, så anbefaler jeg at du studerer akkurat denne formelen. Jeg klikker da Enter og får 240. Og da snakker vi 240 minutter. Så skal jeg vise hvordan vi finner median i GeoGebra. Så går jeg på vis og velger regneark. Så tar jeg og markerer øvre grense, kopierer den, trykker Ctrl-C. Så går jeg til celle A1 i GeoGebra, trykker Ctrl-V, lim inn. Så går jeg og markerer de relative kumulative frekvensene og kopierer dem. Ctrl-C. Så limer jeg dem inn i GeoGebra i B-kolonna. Trykker Ctrl-V her. Så tar jeg og markerer området, høyreklikker det og lager en liste med punkt. Så må jeg vel justere litt. Jeg ser at x-verdiene går fra 60 til 540, øvre verdi er 540. Så da må vi zoome litt her. Cirka sånn. Drar jeg litt på koordinatsystemet. Og vi skal opp i 100 på y-aksen, for her snakker vi prosent. Der begynner det å ligne på noe. I tillegg så må jeg sette inn punktet 0,0. Da skriver jeg bare 0,0. Da får vi markert et punkt i Origo. Så går jeg og velger linjestykket mellom to punkt. Så streker jeg opp mellom de ulike punktene. Slik. Så skal jo jeg finne 50%, for median er jo 50%, den er halvparten midt på. Og da skriver jeg en y er lik 50. Så skal jeg da finne skjæringspunktet mellom linja y er lik 50 og grafen. Da går jeg og setter inn her. Nytt punkt og skjæring mellom to objekt. Så høyreklikker jeg det nye punktet som ble G. Og så
går jeg på egenskaper. Så går jeg på navn og vis navn og verdi. Og da ser vi at medianen her er 240. Da skriver jeg inn at medianen er 240 minutter. Vi fikk akkurat samme svaret som vi gjorde da vi løste med formel i Excel. Og jeg skriver at den er funnet grafisk i GeoGebra. Oppgave F, så skal vi tegne et histogram som viser fordelingen. Vi sitter med alle opplysningene vi trenger i regnearket vårt. Men den absolutt mest effektive måten å få ordnet et histogram på, det er å bruke opplysningene herifra og sette dem inn i GeoGebra. Så jeg åpner GeoGebra. Så går jeg på vis og regneark. I GeoGebra så trenger vi grensene, og den nederste grensa er 0. Den skriver jeg inn manuelt. Klikker enter. Deretter kopierer jeg fra øvre grense, fra 60, og ut. Da får jeg med alle grensene. Trykker jeg Ctrl-C, så går jeg til GeoGebra og trykker Ctrl-V, lime inn. Så trenger jeg klossehøyda og kopierer klossehøydene. Ctrl-C, kopier. Går i GeoGebra. Men merk at jeg setter den i celle B2 og limer inn høydene. Så sjekker jeg over tallene, og så ser jeg at den nedersten her kan umulig være rett. For den er mye større enn de andre. Dette skal jo være mindre enn ene. Så her er det en feil som har skjedd i kopieringen. Så det er bestandig lurt å sjekke etter om kopieringen blir rett. Vi ser at det skal stå 0,025. Så da går jeg i GeoGebra og skriver 0,025. Så tar jeg kolonne A, markerer og høyreklikker. Så går jeg på lag og så velger jeg liste. Så går jeg og velge en liste for tallmaterialet i B-kolonna. Høyreklikker. Lag. Liste. Da får jeg to lister. Liste 1 og liste 2. Så skriver jeg inn kommandoen. Hist. Og så får jeg opp histogram. Liste med klossegrenser. Liste med høyder. Og det er jo akkurat det jeg har. Klossegrensene ligger i liste 1, og lista med høyder ligger da i liste 2. Klikker jeg Enter, og så ser jeg her at jeg må gjøre et eller annet med aksene. Og hvis vi da ser at klossegrensene går jo fra 0 til 540 på x-aksen. Så her må vi zoome en god del. Her begynner vi å se konturene til et histogram, og så ser vi at høyda er jo mindre enn 1, så her må vi da zoome. Så ser vi at her begynner det å ligne på et histogram. Og det står A er lik 30, og det betyr jo at vi har antall elever lik 30, og arealet av dette histogrammet til sammen er jo lik antall elever. Jeg tar en skjermkopi til dette. Jeg bruker print screen-funksjonen. Trykker den. Så tar jeg åpne et Word-dokument. Trykker Ctrl-V og limer inn det jeg har kopiert. Så klikker jeg på det her som da er et bilde. Så går jeg på format og beskjær. Passer jeg på at jeg får med
verdiene på aksjene her. Cirka sånn. Da har jeg et greit bilde av historiegrammet. Jeg kan formatere det og velge foran tekst. Så tar jeg og høyreklikker det, kopierer det og går tilbake til Excel-dokumentet. Sett markeren her kanskje, trykker Ctrl-V, altså lim inn, og da har jeg også histogrammet liggende inn i Excel-filen. Så setter jeg på en pil og viser at her jeg da svarer på oppgaven. I oppgave G skal vi avgjøre om utsagnet nedenfor er riktig. Halvparten av elevene trener 300 minutter eller mer, og vi skal begrunne svaret. De som trener 300 minutter eller mer, er jo dem jeg har markert her med rødt. Det utgjør jo 6 pluss 3 elever, altså 9 elever. Vi har altså 9 av 30 elever. Det utgjør 3 tideler av elevene, som da er 30%. Da går jeg inn i Excel-dokumentet og besvarer oppgaven. Utsagnet er ikke riktig, da bare 30% av elevene trener 300 minutter eller mer. I oppgave 10 så er det at en ny bil koster 300 000 kroner. Bilen minker med 25 000 kroner i verdi for hvert år. I oppgave A skal vi sette opp en modell F av X som viser hvor mye bilen er verdt etter X år. Da blir formelen eller modellen slik. Vi har en startverdi på 300 000. Det er en verd ved 0 år. Også minken med 25 000 kroner hvert år. Og vi ganger med antall år som da er X. I oppgave B så skal vi forklare at modellen G av X er lik 300 000 ganger 0,9 opphøyd i X til. Viser hvor mye bilen er verd etter X år dersom verdien avtar med en fast prosent per år. Og spørsmålet også, hvor mange prosent avtar verdien på bilen med per år? Vi har en vekstfaktor på 0,9, og det tilsvarer 90%. Så da tar vi det siste svaret først. Hvor mange prosent avtar verdien på bilen med per år? Og verdien på bilen avtar årlig med 100% minus 90%, altså den avtar med 10% per år. 0,9 er en såkalt negativ vekstfaktor, der verdien minker. Så skal vi forklare modellen G av X. Etter ett år så må vi jo ta 300 000 kroner og gange med vekstfaktoren som er 0,9. 90% av verdien. Etter to år så må vi jo ta det vi hadde etter ett år, som er 300 000 ganger 0,9, og så må vi igjen gange det med 0,9. Etter tre år så må vi ta det vi har etter to år, og så må vi gange det med 0,9. Og da ser vi systemet her. Etter ett år så ganger vi med 0,9 i første. Etter to år så ganger vi med 0,9 i andre. Og etter tre år så ganger vi med 0,9 i tredje. Og da får vi en generell formel. Etter x år så tar vi 300 000 kroner og ganger med 0,9 opphøyd i x til. Og dette fungerer også for 0, for 0,9 i 0 til er jo samme som 1. Altså etter 0 år så står vi igjen med 300 000 ganger 1, som er 300 000. I oppgave C så spørres det etter verdien på bilen etter 10 år, hvis vi da bruker modellen fra oppgave A og modellen fra oppgave B. Her går det an å sette tall inn i funksjonen, men det kan være greit å vise det i GeoGebra, for da får vi litt mer kunnskap om hvordan disse funksjonene ser ut. Da åpner jeg GeoGebra, og så går jeg og skriver inn F av X er lik 300 000
minus 25 000 x og klikke enter. Her må vi da justere litt på aksene. Vi ser at antall år er greit å starte med, men vi må ha litt andre summer, og da må vi opp i 100 000 området her. Her ser vi at det begynner å skje litt. Så vi må jo starte øverst her med 300 000. Så skriver jeg inn funksjon g av x. G av x er lik 300 000. Starter med som a. Gange 0.9. Opphøyd i xt. Bruker shift og den der opphøyd-knappen. Klikker enter. Kan vi kanskje justere litt på aksene her også? Ja. Sånn ser bra ut. For å finne verdien på bilen etter 10 år, når vi bruker de to forskjellige modellene, så skriver jeg inn x er lik 10. For at antall år er jo på x-aksen. Så finner jeg skjæringspunktene mellom x er lik 10 og de to funksjonsuttrykkene, de to grafene. Da velger jeg skjæring mellom to objekt. Og får punktene A og B. Så tar jeg høyreklikket punkt A, går på egenskaper og viser både navn og verdi. Og gjør det samme på punkt B. Navn og verdi. Modellen fra oppgave A er jo den rette linja, og det er jo skjæringspunkt B med x er lik 10. Og da ser vi at bilverdien er 50 000 kroner etter 10 år med den modellen. Modellen i oppgave B er jo g av x, den røde grafen. Og det ser vi etter 10 år, så jeg har bilen en verdi på 104 604 kroner. I oppgave 11 så skal June låne 100 000 kroner. Lånet skal betales tilbake etter ett år, og hun vurderer tre ulike tilbud. 1. Hun kan låne av August og betale 120 000 kroner etter ett år. Hun kan bruke kreditkort og få en månedlig rente på 2,1%. Og hun kan ta opp lån i banken. Da må hun betale 5 000 kroner i etableringsgebyr og en årlig rente på 17%. Bruk GeoGebra og avgjør hvordan et av tilbudene som er best. Han August tar 20 000 han for å låne bort 100 000 i ett år. Det vil si at da blir funksjonen 120 000. F av x er lik 120 000. I tilbud 2 så er det en månedlig rente på 2,1%, og det tilsvarer en vekstfaktor på 1,021. Men det her er da månedlig rente, så for å finne den årlige renta, så må vi ta 1,021 og opphøy i 12. Det tar vi på kalkulatoren og får en vekstfaktor på 1,283. Og det tilsvarer da 28,3% rente. Da får vi en funksjon g av x som er 100 000 ganger 1,283, som er vekstfaktoren. Og det må vi opphøye i x antall år. I tilbud 3 så kan jeg ta opp lån i banken, og da må jeg betale 5 000 kroner i etableringsgebyr og ha en årlig rente på 17%. Det tilsvarer da en vekstfaktor på 1,17. For tilbud 3 så får vi da en funksjon h av x med 100 000 som vi starter med. Vi har en vekstfaktor på 1,17 som er opphøyet i antall år, og vi må ikke glemme at det er 5 000 kroner i etableringsgebyr her. Da kan vi ta disse funksjonsuttrykkene og skrive dem inn i GeoGebra og se hvordan grafene blir. Vi åpner GeoGebra
så skriver vi inn den første funksjon, f av x lik 120 000. Og da må vi justere litt på aksene her. Her får vi da fram den rette linja, f av x lik 120 000. Så skriver vi inn funksjonsuttrykket til tilbud nummer 2. Det kalte vi for g av x. Lik 100 000 gange 1, da bruker jeg 1 punktum, 283 opphøyd i xt. Da ser vi at vi får tegnet grafen til den. Til slutt så skriver vi inn for tilbud 3, h av x lik 100 000 gange 1.1 opphøyd i xt. Så flytter jeg litt på aksene her, så skriver jeg inn x lik 1, for det var jo etter ett år vi skulle sammenligne tilbudene. Da ser vi i koordinatsystemet at den blå kurven, altså h av x, gir det beste tilbudet etter ett år. Så ser vi at tilbud 1 kommer på andre plass, og tilbud til kreditkort er det som er minst lønnsomt. I oppgave 12 så har vi en oversikt som viser gjennomsnittskarakteren for skriftlig eksamen i matematikk 2P i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag og hele landet. Nå er vi ett fylke, så vi har årene for 2014-15, 2015-16 og 2016-17. Så skal vi da bruke et regneark og lage ett diagram der vi presenterer opplysningene som er i tabellen på en oversiktlig måte. Da åpner jeg Excel, og så tar jeg og lager et akkurat likens oppsett som i oppgaven. Så tar jeg og markerer hele tabellen. Så går jeg på sett inn, og så velger jeg anbefalte diagrammer. Og her får vi faktisk opp den øverste, den synes jeg ser veldig grei ut. Og da får jeg en grei oversikt over Nord-Trøndelag, Sør-Trøndelag og hele landet. Som diagramtittel så kan jeg jo ta og legge inn og kalle det for karaktersnitt.